Vi har idag kommit till den sista uppgaven med omgöring i det här övningssättet. Och det vi ska göra om och om här är olika enheter för masse. Och masse är kanske ett ukänt ord för det. Du blir mer känt med det i 10 klasse. Men masse är rätt och slett det vi ofta till daglig kallar för vekt. Det är det som har grundenheten gram. Akkurat likadant som metersystemet og litersystemet, så kan vi sette opp denne lista vår kilo, hekto, deka, strek, i denne tilfellet så er det gram, desi, centi og milli. Og blant de her så er det stort sett den her og den som brukes. Noen gang bruker man også mikrogram. Så, men den er lenger nede, mikro. Mikro skrives med en bokstav som ser sånn ut. Det kommer i siste uke. Men likadant som i litersystemet og metersystemet, så er det sånn at komma flyttes bare en plass hver gang her. Det er bare i der meter i tredje systemet, altså kubikksystemet og kvadratsystemet, at komma flyttes mer enn en gang for hver plassering. Så i kilo- eller gramsystemet, systemet for masse, så er reglene ganske enkle egentlig i forhold til meter i andre og meter i tredje. Så på oppgave A står det 6,09 hektogram, og det skal gjøres til milligram. Vi starter på hekto og flytter oss 1, 2, 3, 4, 5 plasser. Siden milligram er mindre enn hektogram, så må komma flyttes mot høyre. 5 ganger. Og det vi telt opp. Når vi har flyttet det 2 ganger, så har vi 6,09. Men vi skal enda flytte det 3 ganger. 6,09. 1, 2, 3. Så hvis vi bruker sånne haker, så ser vi at det er 609,000 milligram. Oppgave B, der skal vi gjøre om 250 milligram til gram. Når vi går fra milligram til gram, så går vi 1, 2, 3 plasser. Og komma er veien. 3 plasser mot venstre. 1, 2, 3, komma blir foran to tallet, så må vi ha 0 foran det igjen. 0,250 gram. C. Her står det 38 kilo. Kilogram, altså 1000 gram, skal gjøres om til hektogram. Og fra kilo til hekto så er det en plass. Komma skal flyttes en plass. Hektogram er mindre enn kilogram, så komma må flyttes den veien. Komma står bak 8-tallet i 38, så vi må føye til 0. Så får vi 380. Det. 0,87 milligram skal gjøres om til kilogram. Fra milli til kilo 1, 2, 3, 4, 5, 6 plasser. Siden milligram er mindre enn kilogram, så skal komma flyttes mot venstre. Så det skal flyttes 6 plasser mot venstre, det vil si at når jeg flytter en gang, så får jeg 1,0. Når jeg flytter 6 ganger, så får jeg 6,0, og så skal det være 0 foran det igjen. Så får jeg 0,1234567 kilogram. På E, 6,98 kilogram, skal gjøres om til
milligram. Vi går fra kilogram, så går vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 plasser. Og nå skal vi flytte oss andre veien. Fordi vi går fra en stor til en liten. Det er to plasser på komma bak 8-tallet her. Men vi skal flytte enda 4. Det vil si vi må føye til 9, 4 nuller når vi har skrevet 698. Så prøver vi å finne ut hva det her egentlig er. Det er 6.980.000 milligram. Så den siste oppgaven på omgjøring. 83,45 milligram skal gjøres om til mikrogram. Og da er det sånn at 1 milligram er 1000 mikrogram. Så her er det 1000 mellom de to. Det vil si at komma flyttes tre plasser. Siden milligram er større enn mikrogram, så må komma flyttes mot høyre. Tre plasser. Dette er bare en kuriositet. Du skal ikke bry deg så mye om det. Jeg tok den med bare egentlig for å plage litt. Så hvis vi flytter komma i tre plasser, så flytter vi først to plasser der, og så må vi føye til 0. Så vi får 83450 mikrogram på det. Det var det som var med omgjøring av masse, dvs. Gram, i gramsystemet. Og i likhet med metersystemet for lengde og litersystemet for volum, så er det de enkleste systemene å gjøre om i. Jeg håper du fikk med deg det her. Takk for oppmerksomheten.